Ny spiller på plass, Riku Riski. Eh, hvorfor har du og resten av trenetimet ønska denne spilleren? Nei, Det er jo en spiller vi har fulgt eh, lenge, eh, spesielt i, i år. Eh, og, eh, det er jo en spiller som er kvikk. Kvikk på små, små flater. Han er god til å starte i bakrom. Eh, han er målfarlig. Han eh, avslutter med både høyre og, og venstre fot. Og en eh, god spiller å spille sammen med. en er god relasjonelt, som vi kan bedømme. Det eh, skal bli et fint tilskudd til, til uh, troppen neste år. Til tider, så, Denne sesongen så har vi hørt at uh, vi har kanskje ikke har hatt det optimale mannskapet til å spille 4-3-3. Uh, hvordan passer Risk inn i det? Riku kan spille uh, både høyre- og, og, og venstre kant, og uh, hvis det kniper om, så kan han òg spille uh, Spiss. så Det er en spiller som kan bekle alle tre posisjonene lengst fremme. Hvordan, hva, hva forventer du av han? Nei, Først må han jo komme på plass. her nå, Men som sagt så tror jeg at det er en spiller som til å passe veldig godt inn i måten vi spiller på. Han er en spiller som hadde jevn og fin utvikling, fortsatt ung, 24 år. Aspirerer til å være litt sånn ut og inn av det finske landslaget, men nærmer seg mer og mer en, en startplass der òg. Og Har vært i uh, god utvikling de, de siste, siste årene. Har gjort uh, 20 mål for Hønefoss på de to sesongene i, i, i Tippeligaen. Det er en veldig god uh, statistikk. I tillegg er han veldig innblanda i, uh, i, i målet med, med, med å være tilrettelegger. Spiller som kan som sagt spille på både venstre og, og, og høyre kant. Kvikk på, på små flater. Og, og ikke minst er han veldig god til å starte i, i bakrommet. Han er flink til å starte på å lukte gode posisjoner der han kan starte inn bak backfeereren til motstanderen. Og flink til å dra seg inn. Og er Flink til å få avslutningene på mål. Så Det er en spiller som jeg har store forventninger til. Og jeg tror at også, når han da kommer hit opp, og vi får jobba en del med han og får lære å kjenne medspillerne sine rundt oss, at vi skal få enda mer ut av ham. Medspillerne sier du er på topp her nå. Begynner å bli veldig tøff konkurranse i Rosenborg? Det skal være tøff konkurranse i Rosenborg. Det er derfor de er med her i Rosenborg. Ønsker å komme til oss, vet at det er tøff konkurranse, men samtidig gir det òg en mulighet til å, å strekke seg ytterligere sjøl som, som spiller. Og at Riko kommer inn her nå, så vil det òg gi økt konkurranse, selvsagt. Men òg en økt mulighet for dem som er her, til å, til å ta ytterligere steg gjennom å, å prestere enda bedre i hverdagen sin.